So, hey, willkommen til session nummer to. Alle som her, og kanskje det kommer noen som skal se på det, videoen også sen etterpå, eller som blir med online også. Men det jo som jeg kan anbefale om vi her til stede, for da kan man spørre masse spørsmål. Og det som jeg har bestemt meg nå, å virkelig bruke Visual Studio, for Visual Studio den bedre måten å programmere C++ med. Og da har jeg begynt å lage en vanlig konsoleapplikasjon. Så når dere lager noe nytt i Visual Studio, det kommer jeg å vise her også, bare lager en ny prosjekt, og velg, når dere har installert alt den tingen som med C++, velg C++, og sen det viktig at vi helt i begynnelsen bruker en konsoleapplikasjon. Det er de første steg som viktig at vi bruker det, for da er det den tingen som blir lagt. Og det som også viktig når man programmerer, at man har alltid noen rettigheter når man programmerer der inne, at vi gjør det. Men jeg har gjort det allerede, så det var den ting som jeg trenger. Så sånn, som sagt, lager ny prosjekt, C++, og send console application. Det er det som viktig. Om vi har ikke installert Visual Studio, da bare kjøre online, som sagt. Vi kan kjøre online. Det som fanns der, vi brukte web.et, eller det som var mulig var Coplox. Markus, hva er spørsmålet? Ja, bare fant ut at det som det problemet i går, at det finnes to console application. En heter console app, og en heter console application. Og det er to forskjellige ting. Ah, ok. Og den tingen som lagde problemet hos deg var console application? Ja. Aha, ok. Console app. Kjempebra. Altså, det var også viktig. Det er jo sånn, visse ting er litt vanskelig. Liksom. Så bare at dere vet på forhånd at når vi programmerer i C++, men som sagt, de som ikke er installert, det spiller ingen rolle, vi bare kjører noe annet helt i sted. Det som jeg kan anbefale var jo CodeBlocks også å kjøre. Men om man har mulighet å installere noe bra, og vi vil jo lage applikasjoner som profesjonelle, og vi vil lage applikasjoner som virkelig sjekke, og dere vil jo få noen kunnskap ut av det. Og det er det, da er det Visual Studio. Visual Studio, for eksempel Dips her i byen, de bruker veldig mye Visual Studio. Så om du er flink i Visual Studio, og flink selvfølgelig med C# og C++, da er det flink. Hvorfor bruker vi egentlig C++? Hvorfor jeg har valgt C++? C++ er veldig mye brukt i industrien, og veldig mye brukt i maskinære bedrifter, og alt som er brukt, og som bruker masse hardware. Da er det veldig mye C++ fremdeles som blir brukt, og det begynner fra parkeringssystemer, gå over fly og sende biler og PC'er selvfølgelig, men også når du vil utvikle for eksempel iPhone-applikasjoner eller apps generelt, og i tillegg når du vil utvikle spill. Så spill også, spillutvikling, når spesielt når du vil lage shader eller generelle applikasjoner der, da er det C++ fremdeles som veldig stor player. Men som sagt, jeg lager det her så, og det første utgangspunkt her, når jeg har en konsolapplikasjon, gesundhet, når jeg vil lage en konsolapplikasjon, da er det dette her som kommer. Og når jeg vil teste det, om det fungerer, da bare trykker jeg på den play-button der, trykker jeg på play, og tester jeg om det fungerer. Man vet jo aldri når man har installert noe. Og om jeg får sånn konsole her med Hello World, da er alt bra. Så det er jo kjempe, kjempe viktig. Så det er også, skal vi se. Så det er jo veldig, veldig, veldig viktig at man ser. Skal vi se. Så.
Men vi har ofta som helt I begynnelsen står det her std doppelpunkt doppelpunkt og vi bruker ikke det. Vi bruker I stedet bruker vi her oppe. Her bruker vi using namespace std. Det viktig, using namespace std. For da slipper vi å bruke std hele tiden. Det mye bedre. Og når vi vil programmere, da jobber vi alltid midt imellom de to parentesene. De to store parentesene, eller curly brackets. Der inne jobber vi. Fordi når vi jobber noe utenfor, sånn, da det drit. Det går ikke. Og det som også viktig, jeg vil ikke si noe navn, men Markus har brukt to forskjellige main. Om vi tenker vi kan bruke to forskjellige mains, nei, det drit også. Fordi det finnes bare en main. Okay? Det som man skal ha, bare en kjæreste, ikke mer. Det ikke lov. Okay? Markus, det viktig. Okay? Det viktig. Så om vi bruker main, det alltid en main som viktig. Ok, så Oliver, I dag skal vi begynne litt med små applikasjoner som vi regner ut noe. Men sen kommer vi gå videre og lære oss noe nytt om sløyfer og loops, heter det. Så, og det kan vi bruke. Og i dag går jeg igjen til sånn restaurant. Og vil kjøpe meg noe. Og det sånn utgangspunkt. For jeg vil, først vil jeg forklare litt hvordan det fungerte med switch. Men også nå vil jeg ikke styre det med 1, 2, 3. Jeg vil styre det I dag med bokstav. Så det sånn, ok, press B for beer, og press C, press W for wine. Og det vil jeg lage. Og sen vil jeg gjøre noe litt finere også det. Så derfor, det som mitt mål helt I begynnelsen, at vi lager litt en applikasjon, hvor jeg vil bestille noe, så bestillingssoftware. Så det jo. Ok, og sen står det press, hey, welcome, hey and welcome to my restaurant. Og jeg programmerer alltid på engelsk, for jeg synes det best å forstå det, altså man kan bedre forstå det. To my restaurant. Please press B. Please press. Jeg skal trykke sånn. B for beer og W for wine og B for exit. Så kan vi begynne. Og da vet vi helt I begynnelsen, det jo vi bruker ikke backslash n, eller vi kan bruke backslash n, men vi bruker endl. Step. Da får vi litt sånn, litt formatering, litt finere formatering også. Så hey, welcome to my restaurant, please press B for wine, and bla bla. Og det som vi kan også bruke selvfølgelig, endl her også. De som vil bruke endl her, får litt sånn avstand her også iblant, det kan også være litt sånn deilig også. Men jeg kommer ikke bruke det nå. Men man kan bruke det, selvfølgelig. Kan man gjøre det. Så det jo det. Men sen sa vi, ok, vi vil få den informasjonen. Vi vil få den informasjonen og lage det I en boks. Vi vil lage det I et variabel. Og det var som var viktig, at vi lager de variabler helt I begynnelsen. Og da sa vi, ok, hele tallet, det bruker vi med int, for eksempel, ok, int number, det var det, ok, det bruker vi heltall, da brukte vi int, og sen sa vi, om vi bruker kommatall, for eksempel, da var det double eller float, vi bruker price, det husker vi, ok, men nå, da vil vi ikke bruke heltall, eller vi vil ikke bruke kommatall, vi vil bruke en informasjon som en bokstav. Vi vil bruke en bokstav. Og den bokstaven en veldig, veldig viktig datatype også, som heter character.
character. Og dette char, man ser når vi programmerer i Østerrike, når vi programmerer sånn, eller i Pakistan eller USA, da ser vi char. Okay. Skal de ha en char eller sånn? Okay, man må være litt cool også når man programmerer. Jeg er dessverre ikke så cool, men de fleste som er skikkelig sånn flinke, de sier ja, char. Skal vi ha litt char? Ja, okay. Skal vi ha det. Så, og char er en bokstav. Og den kan jeg kalle, for eksempel, choice. Det kan jeg kalle choice. Så i stedet å bruke et heltall, som sagt, er dette her. Så det kan også være sånn char choice. Og da vet vi hvordan kan vi få den informasjonen inn i datamaskinen. I stedet å bruke det og skrive det ut, vi kan bruke og skrive noe inn, og da bruker vi see in choice. Og det er jo helt vanlig. Og nå sa vi vil lage et menu, vi vil lage noen fint menu, og da kan vi bruke en switch. Og det heter switch. Og den basisstrukturen av en switch var så. Det var den basisstrukturen av vår switch. Og da skriver vi dette variable som vi bruker, skriver vi inn der. Det bruker vi. Som sagt, det er ikke mye ny informasjon til nå, så det kommer masse ny informasjon etterpå. Men så er det hvordan vi bruker en switch. Og vi brukte en switch når vi hadde heltall, da brukte vi switch med case. Vi brukte switch med case, og sen var det når vi brukte heltall, da brukte vi en doppelpunkt og break, eller case 2, doppelpunkt og break. Men vi bruker ikke en eller to, eller sånn. Vi bruker jo en bokstav nå. Så vi vil bruke for eksempel B for øl, eller W for vin, og sånn. Og da kan vi bruke, når vi vil bruke en bokstav, da bruker vi dette her. Så, og det kan vi skrive B. Det er kjempeviktig. Når vi vil bruke en bokstav, da bruker vi det. Og det er viktig også. For eksempel B, og for eksempel W, så, og for eksempel exit. Case. Exit. Yeah. Og da bruker vi det. Så det var den informasjonen først. Og da kan vi hoppe inn der, og kan vi skrive ting, like så. Og da har vi den basisstrukturen her. Og da vet vi, ok, om vi trykker B, da hopper vi inn her. Om vi trykker W, da hopper vi inn her. Og om vi trykker E, da hopper vi inn her. Så det er jo, til nå er det den som, ja, litt sånn oppsummering som vi hadde sist, litt sånn med den nye informasjonen, choice. Så men jeg vil nå, når jeg trykker øl, da vil jeg bestille øl. Okay? Da kan jeg skrive bla bla bla, hvor mange øl vil du ha? Jeg kan jo begynne med det, ok, int beer count, skal vi se, sånn for eksempel, kan vi skrive det, og så skal vi skrive see out, how many beers do you want to drink, sånn, så jeg lager den basisstrukturen, vær så snill også å programmere litt, mer, men sen kan dere programmere litt selv også. Her har vi beers, sen, sånn, beer count heter det. Vi ser hvilke studier er litt intelligent og forstår hva vi vil ha. Og sen kan vi, for eksempel kan vi skrive, vi kan skrive double beer price, kan vi definere allerede her. Beer price, og så kan jeg skrive kanskje hvor mye koster en øl her, masse, så mye,
Mer ibland, ja. Ska vi ha. Det är liksom 100, ska jag skriva 123 nock. Så, det är liksom. Så, here rise, ja, så. Here rise, vill vi köra. Så, för exempel. Och skriva lite som 99, för det, att det blir lite vanskare att processera. Och lite så. Och total, vi kan skriva double total price, kan vi skriva. Total price. Jag bara lagar så lite som enkel basisstruktur, och sen har du på tid programmera lite själv. Och jag visar sen lite ny information också. Så har vi lite. Nu har vi fått lite den informationen hur många öl vi vill ha. Och sen kunde vi göra ju att vi ser okay, total price för exempel. Total price är beer price. Beer count. Så. Och sen, för exempel, kan vi skriva ut you have to pay så total price en helt vanlig enkel basisstruktur. Att du kan göra något med det. Och det som var så viktigt att vi kan testa lite också kanske nå. Okej. Vi testar lite. Hey, welcome. Blah, blah, blah. Click on the bear. How many beers do you want to drink? 5. You have to pay. Blah, blah, blah. Och sen kunde vi skriva lite in. Så vär så snäll. Första tid. Liksom 5 minuter eller sån. Programmera lite själv. Testa lite vad man gör och sånt. Kanske bruka en go-to allerede som vi har brukt eller sånt. Och bara göra lite själv. Bara testa lite. Det som är så viktigt med programmering är inte se det som en föreläsning, se det som lite input och sen gör hela tiden. Det är som att stå på ski. Det är som, jag kan se på 100 videor stå på ski, men sen kommer jag inte klara att stå på ski. Så det är viktigt. Så det är lite sånt. Och jag hjälper de som har lite spörsmål också. Och, så om jag vill laga något som upprättar sig så ofta jag vill och så länge jag vill, då kan jag laga någon loops. Och det finns den första loopen som finns. Det heter do while loop. Och det är en väldigt, väldigt mäktig och väldigt kraftig måte att göra ting om igen så länge jag bestämmer det själv. Så jag kan bestämma, okej, om jag trycker E, då vill jag att den slutar. Och sen, inte. Det är som för exempel på dataspel, jag har ett meny och sen har jag massa olika optioner. Och när jag trycker E, då ska hela programmet bli stängt av. Och det är en viktig ting. Och det heter den första loopen som vi lär oss idag, heter do while. Och do while loop, det gör detta ting som jag vill ha så länge jag vill göra det och så länge jag vill ha det. Och den första momenten när jag vill inte ha det längre, då stänger det av. Och det är viktigt. För det är, jag vet inte på förhand hur ofta jag vill ha det. Och det är viktigt. Så, och hur lagar man en do while? Och då lagar jag den do while. Jag bara ändrar det nu. Det blir lite att jag kan visa det på två olika måter. Först med den integer. Först. Och då ska jag press 1 for beer och press 2. Jag kan bara visa det så. For 2 och 3 for exit. Jag visar det för integer och sen visar jag det för character eller för string. Så först så. Och då vet vi okay, om vi brukar 1 för öl eller 2 för vin eller 3
för exit. Exit kunde vi också skriva in allerede, och det var return 0. Return 0 betyder i C++, okej, här är vi ska stänga av. Det är viktigt. Men, nu vill jag, vill ju, när jag kör detta program, då sker det bara en gång. Och jag vill inte att det sker en gång. Jag vill ju att det sker så ofta att hela menyn kommer så ofta. Jag vill ha det så ofta. Och sen när jag trycker 3, då ska det stängt av. Och nu ska jag visa den första versionen hur man gör det med integer. Så integer helt här. Och då börjar man, man ska tänka lite. Hvor begynner menyen min? Hvor begynner den? Og det begynner her. Her begynner den. Og da kan jeg skrive inn do. Da skriver jeg inn do. Gjør så lenge. Da bruker jeg mine curly brackets, mine parenteser igjen. Så. Gjør så lenge. Og det er viktig, veldig viktig, at jeg bare åpner mine parenteser her. Jeg åpner de her. Gjør det så lenge. Alt som skal jeg gjøre om igjen, skal jeg gjøre det så lenge. Så lenge jeg har. Så lenge min switch er her. Og da er det, da stenger jeg mine parenteser igjen. Jeg stenger de. Veldig viktig. Jeg må stenge det. Det som jeg har åpnet her i du, må jeg stenge her igjen. For jeg vil jo gjøre dette som ligger der inne. Dette her vil jeg gjøre om og om igjen. Og hvorfor heter det do while? Fordi på slutten finnes det en while. Her skriver man while. Do så lenge. Gjør så lenge. Og sen skriver man det så. Okay, og gjøre så lenge, for eksempel, så lenge jeg har ikke trykt 3. Så lenge, fordi når jeg trykker 3, da skal applikasjonen bli stengt av når jeg trykker 3. Så det betyr, så lenge jeg har ikke trykt 3, skal hele applikasjonen bli på. Så det betyr, det er så ekstremt viktig, for det er alltid det samme. Det var helt, for meg, jeg husker, for meg var det veldig forvirrende helt i begynnelsen, for ikke og ja, eller så. Men så lenge det er ikke 3, skal jeg gjøre dette som ligger der inne. Og det betyr, choice er jo dette som har 1, eller 2, eller 3. Og så lenge det er ikke 3, og ikke betyr i programmeringsspråk dette. Og dette betyr ikke, så not. Okay? Så lenge choice is not 3, så lenge skal du gjøre dette som ligger der inne. Så lenge skal du gjøre det. Og det betyr, om jeg... Jeg ser om jeg kan prosessere det nå, ja, for å se. Er det sikkert masse fel eller ikke? Ok, da. Om jeg prosesserer det nå. Hey, welcome to my restaurant. Press 1. Bla, bla, bla. Altså, ok. Nå har jeg ikke... Det var... Jeg får ikke lov å bruke... Jeg må jo bruke tall. Bla, bla, bla. Og sen har jeg menyen igjen. Ok? Men om jeg trykker 3, så forsvinner det. Så om jeg trykker 1 igjen, kan jeg vise. Så, jeg har 1, da kan jeg bestille øl, og nå vil jeg ha, ok, jeg vil bestille øl igjen, trykke 1, nå vil jeg ha 4 øl, nå vil jeg trykke vin, og så videre, da får jeg menyen hele igjen. Så jeg får min menu hele tiden igjen, men om jeg trykker 3, double choice, 3, da kan jeg trykke det, og sen det hele programmet, stengt opp. Så det er jo den versjonen om man bruker for eksempel heltal. Men, ja, Markus, spørsmål?
du har jo allerede, altså selv om du ikke hadde du, så har du jo enda return 0 på. Ja, sant. Så ville det, hvis du tar å fjerne det return 0 på en trykket, det blir den å avslutte litt enda også. Det blir avsluttet. Det er på grunn av at det ikke skjer her noe. Okay? Men tenk deg om det hadde vært et mye større program. Ja. Går, den hopper den, så trykker du 3. Og for eksempel, da skriver jeg sånn. Og sen let's go continue, bla bla. Og sen hopper den ut. Den kommer jo til den punkten her. Så om du trykker 3, det eneste som skjer er at du hopper ut her. Så det er jo det. Men om jeg ikke bruker noen return 0 her inne, da går det jo videre. For eksempel, jeg vil bare avslutte med min menu, og så vil jeg gjøre noe helt annet. Og det er jo for eksempel her. No, let's continue. Så 3 kan det være forlatt level 1, og let's go to level 2. Så det er jo bare, om du vil bare gå ut av din switch, det jeg bare ville bare illustrere det på som bestilling, men det kan jeg selvfølgelig. I dataspill, da trenger du jo switch hele tiden, kommer fra og tilbake og hopper ut igjen. Så det er jo, ok? Men om dere har spørsmål, bare spør, ok? Det er kjempe. Switch kan du bruke mer enn Zagos? Nei, du kan bruke switch med, Anders, hva? Du vil bruke switch med en integer? Eller hva? Nei, vi startet med å bruke integer, ja. String, altså ja. Dollar og sånt. Ja. Har vi skiftet til altså, ja, nei, det var bare første eksempel, for det er litt enklere. Men nå, jeg kan vise det nå med strings også. Okay? Vil du ha string eller character? Ja. Spiller godt. Jeg bruker character. Ja. Men nå vil jeg vise det hvordan man gjør det med en character. For character sa vi, ok, da vil vi bruke R, og da sa vi press B for øl, press W for vin, og press E for exit, for eksempel. Og da sa vi, ok, ja, vi bruker det her, sånn, for øl, eller det, for W for vin, eller 3, men ikke 3 lenger, exit, sånn. Og den eneste forskjell mellom de to er jo, nå er jo choice, vil vi si, okay, når choice er ikke E, det vil vi. For jeg vil jo, når choice er ikke E. Og da er det viktig, når vi programmerer i Visual Studio, eller når vi programmerer, på applikasjoner som er veldig sånn, litt sånn strenge, for det kan skje at det kunne være, iblant kan det skje at de fungerer sånn også, at de fungerer med dette her. Iblant kan det være at de fungerer. Så om vi ser, det er ikke noen feil. Så det kunne være interessant, Anders, om det står noen feil hos deg. For det er ofte forskjellige operativsystemer lager forskjell. Men jeg vil jo også vise hvordan man lager det bedre. For det kan skje på en bil, eller på en bagger, eller på en tog, på et tog eller sånn, at sånn kodlinje kan lage noe problem. Men derfor har C++ eller C# eller whatever, de har laget visse funksjoner som kan hjelpe oss å gjøre det litt bedre. Og det er ofte bedre å bruke, for eksempel, bruke her compare. Så man kan bruke choice.compare, heter det. Compare. Så man bruker det. Compare i stedet. Da kan man sammenligne det med, for eksempel, E, men da trenger vi i stedet, da trenger vi sende en string, fordi compare fungerer kun for dette her. Men bare bruk character i stedet her nå, det er enklere
att göra det, för det fungerar också. Choice, och vi brukar det så, choice equals if. Och det, när det fungerar hos oss, då kan vi köra på också. Ska vi köra? Ska vi se om det fungerar? Ska vi se? Trycker vi öl? Har vi nu öl? 56. Trycker vi vin? Bla bla. Och trycker vi öl? Okej. Okay. Och sen trycker vi exit. Ja. Så det som är viktigt med programmeringsspråk också, du bara gör det som fungerar också. För det är alltid lite sån erfaringar. Vilka linjer funkar bättre på operativsystemet? Och det kan vara C++ är inte plattform uavhängig. C++ och C# och så kan vara att den koden, om jag ger den koden till Anders som jobbar på Mac, att den koden kan lagra någon fel. Så det kan vi göra. Så det är jätteviktigt också. Så om jag vill bestämma, för exempel, att okej, så länge det inte är, då kan jag bruka det. Så det är första inputen som du kan bruka. Okej? Så bara test. Gör lite. Test lite. Se lite. Okej? Bara test lite kursen du kan. När du vill sammanligna strings, då funkar det bättre. Så om du vill sammanligna strings, om det är verkligen det samma, då är det istället att bruka, jag kan visa det bara. Lite som exempel, string name och string name 2, för exempel, var enkelt. Bla, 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 eller password. Let's do password, det är lite enkelt. Så. Och password. Så. Och kan visa dig en exempel, hur det kan vara lite problematiskt. Give me your password. Så. Och se in. Password. Så. Och if. If password. Om vi tänker lite vanligt, då kunde vi skriva if password equals bla bla, whatever. Så. Och sen gör vi något. Okej? Det är okej. Men kuffa string password string account using and types okej. Men problemet här, Markus, är på vissa hardware-områder. C++ är väldigt hardware-orienterat. Och du vill ju studera kanske maskiner, alltså maskinbygging och så. Så det kan vara, om du lagar, för exempel, om du lagar någon produkt, och du vill skriva in något, och att den linjen här kan lagra ett problem. På vissa hardware-områder fungerar det inte. På vissa. Och därför att man ska försikra sig att C++ har lagrat vissa funktioner som funkar alltid. Och då kan man istället av detta kan man skriva för strings kan man skriva compare så. Det kan man skriva här. Och det fungerar. Det är mycket starkare. Ja. Det fungerar alltid. Och det är så, när du har vissa hardware-komponenter och du trycker på compile och trycker på play-button, så ser du inte en fel. För det är och helt plötsligt när du vill köra detta program, och du har, det är ofta, för exempel, detta program
at dette problem har også skjedd ofte på iPhone. For de har hatt på iPhone sånne problemer. For det er jo, når de kompilerer det, du får en veldig, veldig fin applikasjon. Men det kan skje at det ikke fungerer. Så det er veldig, om du jobber med strings, vær så snill, bruk det. For det er jo, og det fungerer. Ni får en måte som om beste esker, for at jeg peker på den, ikke sant? Vanligvis å skjønne at jeg peker på flasker, men kompere det. Akkurat. Det handler om, fordi når du bruker dette her, da kan det handler ikke om dette innehold, som dette som ligger der inne. Så det kan være, ok, det bare peker på den plassen hvor det er, men ikke dette som ligger der inne. Ja. Så det er veldig bra, ja. Så det er veldig, men det er litt sånn små triks som man kan gjøre. Så men bare viktig at dere, når dere opplever sånne problemer med strings, at det er jo bare kjør på også. Det er kjempeviktig også. Så bare dere kjør litt videre, tester litt. Jeg kan hjelpe dere litt videre igjen med deres problemer. Skal vi se hva... Hvorfor er det så at jeg har sånn... Si outrød, skal vi se. Nei. Det er ofte litt sånn rart. Ok, men Anders? Eller Martin, hva sa? Ja, litt. Går det bra? Du installerer? Det er lastet med, ja. Går det bra? Ja, hvordan er det? Nei, no, det er jo bare litt bedre. Det er jo det samme vi gjør. Det er sant, det er sånn egentlig kanskje. Men jeg vet ikke om det er noe. Nei, si inn er bra. Si inn er bruk. Bare for å få inn på det. Ja. Og vi kan alltid lave det sånn. Men det er jo ok. Skal jeg hjelpe deg? Jo, gjerne. Ja. La meg bare si. For det der fungerer ikke. Nei. Si inn, som sagt. Si inn fungerer alltid på input. Så det er jo, du kan ikke bruke en funksjon som du kan bruke. Som sagt, det kan skje at den ikke fungerer på arbeid. Men du kan bruke det på en datamaskin, det går helt ok. Men det som om du vil bare kompetere dette her, du får jo din choice, hva du får jo choice, så skjønner den, du får jo det. Kan jeg få, skal du ta? Så. Og du får jo generelt din choice inne, du kan få det. Så. Og sen vil du konvertere det helt sikkert, det er sikkert to go, ok? Så sen er det bare, alt dette som du lager, du må alltid være på venstre side. Og du vil jo, og sen vil jo ha det jo skrivet rett. Og sen bare skrive ordet. Det spiller ingen rolle om det er hva det er en dritt det inne, eller bare lager det inne der. Og det trenger, og sen trenger du ikke. Ok? Og to lower, den kommer fra det. Den du må inn. Akkurat, og den biblioteket kan lage store problemer når du har det. Ok? Derfor bruker man ofte ikke det, derfor har jeg vist det. Ja, det er kjempe, det er jo kjempebra. For det er jo, C++ har jo 99% av hva du bruker, det trenger du ikke ha det, kanskje. Men ofte kan det være at du har det problemet, og da funker det ikke sånn. Det er jo veldig sånn... Er det noen annen måte du vil ha det bruker på? Nei, bare som jeg viste før, bare gjør det sånn. Enkelt, men enkelt, for en if fungerer alt. Og det spiller ikke om det er en sensor, eller temperatur, eller spill, eller sånn. Og det kan skje at om du har en mobiltelefon, så fungerer det ikke. Men det er jo veldig sånn. Om og til. Det er jo, kom an hva de vil gjøre, det kan jeg si. Men det er jo heller lage en utspill, at det er hvertfall det tryggere. Det er det. Når du vil lage applikasjoner som er stabile, da er det mye bedre at du har sånne ting. For den er sikkert raskere, men tenk om det spiller ingen rolle. Når jeg står og sover, om det er 3 millisekunder eller 2,6 millisekunder, spiller ingen rolle. Men om du tenker om du har 4K videoer som du må prosessere, da er det helt plutselig det står. Så det kommer alltid an hva du vil ha. Så det er jo veldig sånn. Men det er bra. Du lager det fint. Kan jeg bare spørre? Kan jeg, Markus? Ja. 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 Ja.
Aber mach's mit GoTo. Also du skal ikke bruke GoTo I handen. Okay. Nei, man skal ikke bruke. Og derfor det viktig at bruke du vei. Altså det finnes to grunner. Det finnes bedrifter som sier, ok, om du bruker GoTo, så skal du fikse opp. Det viktig sånn. Men det finnes også visse grunder I lager etter andre personer som Når vi kan lage en fin programmeringsstruktur, du vet ikke, du skal gjøre det. Men det finnes faktisk for eksempel I Java, så finnes det ikke noe. Det finnes ingen go-to-deg. Du kan ikke bruke det. Så du sa, ok, go-to, vi skal ikke bruke det. Så for eksempel I Java, men også, men det som største grunn til meg, egentlig, at dere kommer til noen intervju på jobb, så, og det ofte bedrifter, så vi ser efter, ja, kan du lage meg et sånt som fann, enkelt, og når du bruker GoTo, så sa vi, ok, her drømmen. Virkelig. Ja, hvordan I GoTo, ikke sant, så det kan du si, ok, gå til, sier du lager et spill, og så har du liksom, Forest, Village, ja, sånn. Hvordan vender du å gå til den neste delen? For lager du funksjoner, lager du egne funksjoner som kan gjøre det. Kommer vi å lære. Ja, ok. Det jo helt at du har veldig fine sånne strukturer. Ja. Så lager du egentlig funksjoner. Helt fint. Og sen har du bare en main, har du bare veldig liten main, egentlig. Som du kaller store funksjoner. Du lager bare en god struktur I main. Og håper det med flere filer da. For eksempel, så har du en fil som heter en fil open klasse. Du har en veldig liten main egentlig. Ok. Men vær så snill og gjør alt med du og jeg, sånn. Ikke bruk go to om det mulig. Visse ting nice. Og det også, det kan jeg også alltid anbefale. Test de applikasjoner på de andre også. Det veldig gøy også. Alle programmerer er forskjellige, så det veldig gøy. Kjempe. Markus? Kjempe. Cool. You start doing Forest Road, ok, ja. Kan jeg forsøke å bruke sånn characters I stedet av integer. Ja? Ja. You go for enter here, and then it's really cool, and then it's not good for you. Cool, ja. Yeah, nice. That's cool, ja. Yeah, that's very cool. Det bra. Ja, cool. Så det enkle ting, ja, det cool, ja. Det kan jeg alltid anbefale, virkelig. Tester vi applikasjoner på de andre, så det var veldig bra, eller? Ja. Kom og se med meg. Det bra. Du må snakke med deg, ikke? Du må snakke med deg. Ja. Ok. Nå jeg som ikke fungerer. Kan jeg klikke det der? Nå må vi se. Plass. Ok, så. Og du vil... Ok. Skal jeg kikke. Og hvis du gjør og tester noe, og ikke bruker det her. Ok, altså det var fra siste gang. Ok, og det fungerer. Ok, handover, ok. Sånn. Og result, now, for that, ok, ja. Choice one, ok. Om du vil bruke handle, ok. Ikke alltid semikolon på slutten, ok. Det det. Og så har vi break, ok, ja, det var ok. Og nå skal vi fikse det der. Initialize choice. Altså choice, du må jo skrive inn choice. Eller? Kan du ha choice der? Og den string boots,
sagen, ganz kann wir kann ich selbst was erstellen, also wir lagern es hier nach sich selbst. Kann ich da pushen, cool. Wenn Helen den auf den Abend schon eher schimpft, weil ich war ganz gut, die letzten Tage so. Hand it over, aber wenn wir so Choice sind, die wir dann Choice sind, wir haben ja Weapon der ein, Choice so, Choice ein. Und wir drücken ein, dann kommen wir zu Gang, oder? Ja. Wir können jetzt einen Tisch wirklich in der Welt. Ja, das ist ein Tisk, der Ex-Adventure, oh mein Gott. Der hier kommt. Ja, man, okay. Ja, ja, okay, dann, ja. Ja, dann ich kann. Kann ich wohl wieder. Und das ist immer wichtig. You are fail, okay? You are fail. Und jetzt habe ich auch die Friedwahl für den Lehrer. Ja. Okay. Ja. Der Session ist immer cool, ja, nice. Ja, also die Dinge, also, ja, ja. Der Elektriker auch so, okay. Du kannst dir, du findest auch schon was und du kannst ändern, die Kurse schon auf die Konsole in der letzten Zeit. Du kannst, ja, kannst ja mit alle kann, ja. Ja. Du kannst aber Google eigentlich, du kannst, die hätte so ein Format Konsole, so das ist der, der war so. Ja, ich weiß gar nicht, so, ich kann. So.